mange timer om dagen, har vi? Stenstykker, rett og slett som stikker ut her. Her ligger, her har båten truffet opp litt tvers av. Her går en del langsgående kløfte, tversgående kløfte. Det er to her som man er akkurat oppå nå, det er ikke mer enn det er 2 meter dypt. Her ligger det en 30 kanoner, spredt utover. De ligger inne i kløften på kryss og tvers overalt her. Og omkring de kanonene, og rundt omkring er det enormt stor tare. Det vil dere oppdage, så skal dere ned og jobbe noe og lete etter noe. Så må vi få opp det tare på det. Det er ikke uvant med det, så kan vi bare bruke stømmet. Men samtidig som det er fag som kan være dramatisk. Og dere vil sikre oss oppdage at det er nede i de det er nok klart i uvant for at bønnene har utført.
här kan ju vara en gullmynt. De plejer att se färre ut. Vad fan är det här för något? Jag trodde först det var en sten, men där är ju. Jag får inte allunda samma steg. Gör du det? Ja. Stor stein då? Ja, vad jävligt.